Jag ser seriöst ut som tanta det. Ja, men det... I am the sugar daddy. Oh. Smink meg. Vi har ikke engang startet videoen ordentlig, vet du hva? Nei, ok. Folk bryr seg ikke faktisk så mye om sminker, ikke sant? Folk bryr seg egentlig ikke om oss i det hele tatt, tror jeg. Vent. No. Jo, vi må det. No? Unnskyld meg. Let's go. Hvor skal du nå? Ikke hi, bitch. Jeg gjør bare bye, bitch. I don't believe you. Ok. Tim, få meg til å faktisk bli en ordentlig YouTuber, og det orker jeg ikke. Er vi langt nok unna? Ja. Er alt klart? Du vet at dette er min kanal. Du vet hvordan min kanal er. Ja. Ja. Ratchet. Ja. Hei, bitches! Velkommen tilbake til dyrehagen. Wow! Jeg skulle ikke gjøre noe kleint, men du gjorde allerede det, så. Hva da? Hva synes du det var kleint? Vi er her med Tim Christian, men alle kaller han bare for Tim. Så du, hva gjør du da? Altså, jeg har jo aldri latt noen andre i hele verden sminke meg. Fordi at jeg er litt for ærlig, og jeg synes aldri det blir bra. Du spurte meg hvordan hudtype jeg er. Har, ja. Har. Folk sier liksom, å fy faen, så tørr du er i trynet, eller, oi, shit, nå blir det kjempeholdt dette. En make-up-artist har ikke tatt på ansiktet mitt og sagt, ja, du har holdt dette. Huden min er rett og slett bare dårlig. Ok, Cornelia preker ganske mye, så jeg har ikke kommet til. Men nå er jeg her, and ready to go, og er klar for å gjøre henne glam. Klare for øyebryn, fordi det er det jeg alltid starter med. Hva er det du pleier å starte med? Jeg starter selvfølgelig med foundation. Jeg må bare ta til siden at jeg vet jo egentlig ingenting om sminke. Sånn egentlig. Jeg skulle ønske jeg var en beautyguru, det vet du. Ja. Jeg er sjalu på alle tingene du får, og du bare, jeg får bare alt det her i posten, og jeg bare, ja, men hvor er mitt? Exakt. Og det her er antakeligvis grunnen. Hun bruker konturpaletter til øyebrynet sine. Og så. Til kontur. Hallo, hvis jeg visste at du var så dårlig utstyrt med sminke, så hadde jeg jo tatt med masse. Jeg er ikke dårlig utstyrt. Den er grønn. Bruker du den i den? Det går ikke. Hva er det du tenkte? Du må bruke den på toppen. Oi, går det an å snu den sånn? Det visste jeg ikke. Det er jo skjønt. Har du brukt den sånn her? Ja. Åh, det er så kult. Hvorfor bruker du en grønn, må jeg spørre? Jeg gjør liksom sånn og sånn. For det er liksom bare en base, så pudret setter seg ordentlig. Wow, you know your shit. Da bare fjerner vi det. Jo. Får jeg ikke merke bryd om deg, da? Dette her er ikke den jeg bruker. Ah, ok, greit. Jeg trenger en forandring, altså. Altså, jeg kan se meg i øynene dine. You're welcome. Jeg er egentlig imponert over at du klarer å få brydene dine til å se sånn ut med de produktene du har. Takk! Vær så god. Dette her er faktisk det verste jeg noen gang har gjort i mitt liv, ok. Flott. Skal vi svare på spørsmålsrunden til Kristin Gjelsvik? Ja. Ok. Kjære, søte, gode Kristin. Thank you so much. Hvordan har du det? Jeg har det amazing. Yeah. Spesielt med gode venner rundt meg. Mm. Men akkurat nå, så... Fint! Ok. Og det virker som at du og Dennis har det helt supert sammen. Det har vi. Hvordan går det med dere? Vi har et så fantastisk forhold. Spesielt nå om dagen, nå som jeg tjener ekstra godt. Hvordan er Calvin Klein-braletten i størrelse? Mange som sier at den er for liten. Ja, den er alt for liten. Det er sånn, jeg har jo de store puppa. Ja? Jeg er jo faktisk famous for my boobs, som jeg ikke har. Mm. Så... Hvilken størrelse bruker du i braletten til Calvin? G. Klein? G? Men nekter du Dennis å spise kjøtt? Ja. Jeg kan jo også skjønne at det er et veldig seriøst tema, og man burde virkelig... Ta konsekvenser når man gjør noe så grusomt. Du svinger deg sånn gjennom alle sånne dramaer du kan havne i, som er sånn, kjøtt. Ja, jeg skjønner at det er problematisk, men jeg... Ok, da bytter vi karakter. Nå er Tim Martine. Og vi skal svare på ukens spørsmål, tenker jeg da. Men, ja? Hva hadde du gjort om du ble gravid med et uhell? Jeg tror faktisk at jeg hadde beholdt det, altså. Du hadde det? Savner du Paradise Hotel? Altså, jeg vant, så ikke egentlig. Du savner det ikke på grunn av du vant? Ja. Når begynte du å shave? Da jeg var 14. Jeg føler at vi kommer til å lage en ny trend, svare på andre spørsmål. Vi kan se om det er noen som har skrevet noe dritt om oss på Jodel. Cornelia redigerer huden noe jævlig på Instagram.
ser ut som en dokke uten med Mickey fjeset. Ikke bra. Si. Excuse me? Jeg soler meg, altså. Oh my god, nå har jeg mensensmerte. Au! Så hvis du har mensensmerter, så er det bare å slå litt i magen. Ok, we're back. Som dere ser, så har det blitt kveld. Det har blitt natt. Nå, nesten. Rista du foundation? Du vet at ingrediensene, ikke sant? Og kjemikaliene. Kjemikalier X. Kjemikalier X. Det sier en purple. I know they do. I don't care. Dette her er noe av det dyreste du kommer til å ha på ansiktet ditt. Kul. Den skal fylle inn dine eksisterende porer. Jeg føler meg rik. Dette her er ikke fargen til Cornelia, men det er den hun bruker. Jeg er overrasket over dekkeven på denne foundationen. Ja, ja! I love quality makeup. Jeg fant ut i sted at Tim liker cola mer enn Pepsi Max. Fordi jeg er en normal person. My man's gonna think I'm so cute. Ja. Yeah. Finally! Finally. Det var faen meg på tide. Jeg tror vi er overtrøtte, eller noe. Jeg tror vi er, noe, fordi... vi er overtente. Det er et uttrykk. Til din hudtype så er ikke dette foundation for deg. Nei. Fordi den er veldig, veldig fet. The Fenty foundation. Mm. Og they look amazing. Yes. Men I dare. Ikke sånn som beauty girl gjør. Jeg føler meg som et maleri. Du er akkurat like beautiful. Touching. Don't wanna be an American idiot. Har du hørt den sangen før? No. Green Day? Er det her en prank? Er det skjult kameraen hos deg? Hvorfor gjør du dette? Fordi du har fet hud. Og det er det som er best når man blir eldre. Vi bare trøster oss selv. Ja. Vi kommer til å bli kjempefint når vi blir gamle, ok? Bare vent og se, dere kan le oss nå. Men når dere sitter her, gamle, med deres tørre hud. We like it. Hæ? Hva driver du med? Jeg sparer concealer. På kvisene mine? Jeg har ikke kviser! Close your ass. Close my ass? That's not gonna happen. Er det ikke deilig? Nei, det tar lang tid. Det er kjempekoselig å ha deg på besøk også, Tim. Nå skal jeg bronze henne litt. Hva er det? Det er bare en mappe. Hvem er det fra? Hør og beauty. Hør og beauty? Nå skal jeg være en quick bee, og beat her freaking eyes so hard. Så nå tar jeg bare The Morphe X James Charles Artistry Palette, og går over her eyelid med den midterste fargen som jeg ikke vet hva heter, fordi hello, hvem bryr seg? Du fortjener det. What? You do. No. Ok. Vi har jo egentlig ikke snakket om noe spesielt. Vi har snakket om masse. Hvordan er det vi ble kjent? Ja. I fjor så var det et meet-up. Var det første gang vi møtte der? Fordi vi møttes ikke på Gullsuten selv om vi var det. Begge to. Selv om vi var det? Jeg tror ikke vi hang sammen da. Vi hang ikke sammen på Gullsuten, nei. Sikkert på grunn av jeg ikke likte det. Ja, garantert. Og jeg var sånn, oi, hvem i alle dager er det? Og hva faen er det som har skjedd med sminka hennes? Mhm. Så derfor gikk jeg ikke bort. Nei, men jeg visste ikke engang at du var der, og du visste ikke at jeg var der, så... Jeg visste at du var der. Visste du at jeg var der? Åh. Og... jeg så en jente i mom jeans og en... Så rart, for det var ikke det jeg hadde på meg. Jeg hadde på meg gule bukser! Din dust! Nå skal vi gå videre til vipper. Kamera sluttet å virke. Vippene som jeg skal bruke i dag, som jeg pleier å bruke, er fra Kago Lashes. Disse er i modellen Selfie. Cornelia 10 gir dere 10% av på Kago Lashes. Har du aldri brukt en liner før? Nei. Oi. Det er en grunn til at det kommer ut som merke snart. Oh, fuck. Åh! Åh, hjelp! Du bruker min kost i sånne drittjobber, ja. Tenk at da jeg møtte deg, så trodde jeg du var en beauty guru. Tenk over det. Og nå som du kjenner meg... No! Fordi du har en plan med leppene mine, vil du forklare det? Ja, jeg tenker å gjøre det med rød. Bare sånn for å switche det opp, fordi dere er vant til å se Cornelia med de der foundation-leppene sine. Så i dag så skal vi gå for rød. Og det ser veldig bra ut, men det ser helt annerledes ut enn det jeg pleier å gjøre. Exakt. Yes, det er meningen. Ja. Visste du at øyevipper er en del av immunforsvaret ditt? Ja, of course. Ja. Nå skal vi bruke Boy Collector. Du vet at jeg har fobi mot klistermerker. Eller litt teip. Har du virkelig? Ja. Du kan ikke, jeg spyr. Jeg mener jeg spyr, jeg spyr. Tannvegg! Du må legge den et sted som jeg ikke ser den.
Holy fucking cow, ok? It's a long story, spør meg. Ja, lite batteri, men vi gjør det beste ut av det. Oh fuck! Det er Makeup Mecca How We Do av Selina Karine og Agnes Louise. Oi! Jeg har aldri prøvd før. Jeg fikk den ikke i posten. Og der, folkens! Oh my god, det ser ut som en helt annen person. Helt ærlig, så er det her den eneste gangen som jeg faktisk har vært fornøyd med det noen andre har gjort med ansiktet mitt. Oh my god, ja. Thank you. Jeg synes det ser ganske bra ut, ja. Synes det ser veldig bra ut. Jeg var redd for levestiften, men nå så... Hun trodde at hun skulle se ut som en bestemor. Jeg er kjempefornøyd. Tusen hjertelig takk, Tim. Sjekk ut Tim sin video, sjekk ut Tim sin kanal. Jeg tror den kommer ut litt senere din. Litt senere, men... Så en eller to dager. Ja. Enten på mandag eller på tirsdag, men den kommer ut, og den kommer til å være morsom. Hvis du likte denne videoen, vær snill, lik, kommenter og abonner, for her er det party hver eneste torsdag og søndag, og det har du ikke lyst til å gå glipp av. Nå, bye bitch!